Hei, hvis du har lyst til å støtte meg, kan du bli med på Patreon. Hvis du har lyst til å se begge tekster samtidig, norsk og engelsk, kan du gå til nettsiden min. Der kan du velge bare norsk eller begge tekster. Der finner du også full transkripsjon. Tusen takk for at du ser på. Håper du liker videoen. Hei hei. I dag så skal vi ha enda et gjettespill. Men denne gangen så er det ikke Pokémon, og det er ikke dyr. Denne gangen så skal vi gjette rom i hus. Så, da kommer jeg til å gi deg 4 forslag, og du skal gjette hvilket rom jeg snakker om. Den her er kanskje litt vanskeligere enn dyr og Pokémon, men kanskje det er gøy likevel. Så, runde 1. Hvor er vi nå? Du kan velge mellom kjøkken, bad, soverom, stue. Så, ledetråd nummer 1. Her lager vi ofte mat. Så man har stekepanner og kjeler. Man kan putte ting oppi. Gjerne ingredienser og diverse mat. Og steke det så det er høy varme, så kommer masse damp. Og så kan man servere det på tallerkener og spise. Så, ledetråd nummer 2. Her har vi også en komfyr, og vi har et kjøleskap. Kjøleskap pleier å være ganske høye, og kaldt. Det pleier å være kaldt inne i kjøleskap. Så man lukker opp døra, så kjenner man, der var det kaldt. Men det er meningen. Mye mat trenger å holdes kaldt. Så da er det veldig greit at man har kjøleskap tilgjengelig. Så, har du noen tanker om hva slags rom jeg snakker om? Er det et bad, tro? Nei. Det jeg snakker om er kjøkken. Så hvis du valgte kjøkken, godt jobba. Så, runde 2. Nå skal vi snakke om steder som er utenfor hjemmet vårt. Så nå kan du velge mellom en kafé, en butikk, et kontor og en park. Så, ledetråd nummer 1. Her kan vi kjøpe kaffe. Kaffe pleier man å ha i en kopp og drikke. Så her kan du få tak i kaffe. Her sitter ofte mennesker. Sitter ned. Det er å stå, sitte. Så det sitter mange mennesker rundt. Og her liker folk, mennesker, å snakke sammen. Så da har vi ledetråd nummer 2. Her er det bord og stoler. Bord er det som kameraet mitt står på nå. Og en stol.
Dette er en stol. Jeg sitter på stolen og har et bord foran meg. Så i rommet vi snakker om, er det mange bord og mange stoler. Her kan vi spise kake. Kake som er søt og som oftest spises til dessert. Jeg vet noen mennesker, kanskje også du, kan spise kake før middag, men det må vi være stille om. Kake spises vanligvis etter middag. Og når du har lyst til å kjøpe kake eller kaffe, så må du gå og betale i kassa. Så i dette rommet er det også en kasse. Så har du noen tanker på hva slags rom vi er i? Hvis du svarte kafé, så er det korrekt. Så da har vi runde og beklager 3. Så hvor er vi nå? Du kan velge imellom klasserom, bibliotek, et kontor og et kjøkken. Så, ledetråd nummer 1. Her lærer vi mye ting. Det er ganske mye skriving og lesing. Skal vi se. Så det er veldig mye lesing. Veldig mye læring skjer i rommet her. Her er det også mange bord, men i dette rommet så er bordene ganske små. Og de kalles pulter. Så her sitter vi ved en pult, men i rommet er det mange pulter. Her sitter da mange mennesker sammen, men de pleier å være stille. Noen ganger er det masse snakking, men læreren pleier som oftest å like at det er stille. Så, Da har vi ledetråd nummer 2. Her har vi en stor tavle. Så en veldig stor tavle. Og læreren kan skrive på tavlen. Her har vi også masse bøker. Bøker er de du kan åpne og lese i. Og masse penner å skrive med. Har du noen tanker på hva slags rom det kan være? Er det kanskje et bibliotek, siden vi sa at folk må være stille? Nei. Svaret jeg ser etter er et klasserom. Hvis du valgte klasserom, godt jobba. Så, da går vi til runde 4. Og her kan du velge mellom et bad, et kjøkken, et soverom og en stue. Så her tar vi da og vasker oss. Det her kalles å vaske oss, og vaske håret. Så her pleier man å vaske hele kroppen og håret. Her
pleier det også ofte å være fliser på gulvet. Gulvet er der man går, bakken som er helt nederst, der pleier det å være fliser. Og flere ting i dette rommet pleier å ha med vann å gjøre. Så, ledetråd nummer 2. Her har vi en dusj. Det er der hvor vi vasker oss. Det er den pleier å være firkantet rom du kan stå inne i og vaske deg. Vi har også en vask hvor du kan stå og vaske hendene dine. Og på morgen, etter man har sovet, og står opp og strekker seg, så går man inn på dette rommet og pusser tennene. Og rett før man skal sove, så pusser man tennene da også. Så, har du noen tanker på hvilket rom jeg snakker om? Er det her også et kjøkken? Nei, rommet jeg snakker om er et bad. Så, hvis du valgte bad, godt jobba. Da er vi da på 5. runde, som er siste runde. Her kan du velge mellom et soverom, en stue, et kontor og et kjøkken igjen. Så, ledetråd nummer 1. Her kanskje det her blir litt for enkelt, men her kan vi sove. Her pleier vi å hvile og få opp energien vår. Hvis man er veldig trøtt og går og gnir øynene sine, og kanskje gjesper masse, så kan man, som på forrige spørsmålsrunde, gjettelek, pusse tennene, og så gå til dette rommet og sove. Så, ledetråd nummer 2. Her har vi en seng. Så det er en stor firkant. Stor kvadratisk møbel som man kan legge seg ned i. Så her er stå, gå, sitte, ligge. Så jeg sitter, men på dette rommet kan man ligge i sengen. Så der har vi en pute for å ligge mykt. Og om natten, når det er mørkt ute, pleier man å dra for gardinene, sånn at det ikke kommer masse lys inn i øynene. For når det er mørkere, så pleier man å sove veldig mye bedre. Så, da er spørsmålet mitt: hvor er vi nå? Er vi i stua, kanskje? Det går jo an å sove i stua. Det går an å ha puter i stua. Stua kan også være mørk. Så det kan være korrekt, men svaret jeg ser etter er soverom. Så hvis du valgte soverom, godt jobba. Så da er vi ferdig med videoen for i dag. Jeg lurer på hvor mange klarte du
korrekt? Klarte du 1, 2, 3, 4 eller 5 korrekt? Gjerne skriv nede i kommentarfeltet, og så skal jeg følge med hvor mange dere har fått korrekt. Da ses vi i neste episode. Ha det bra.